Ja, Tore, en relativt flat oljepris i juni, sammen med Oslo Børs, men en god oppgang for Norden og verden for øvrig. Ja, veldig sterkt i Norden. Ok, også i Norge, til tross for flat oljepris, som du sier. Men et ordentlig comeback etter et litt svak mai måned. Vi fikk en renteoppgang i juni måned. Samtidig er det mye geopolitikk som fremdeles står på agendaen. Ja, det stemmer. Vi har nok ikke noe bedre krystallkule enn de andre på det geopolitiske, men vi følger jo med og ser det er mange ting å bekymre seg om og følge med på. Renteoppgangen i Norge var jo litt mot strømmen internasjonalt. Der har nok forventninger om lavere renter hjulpet markedet litt. Og i Norge så kommer det en renteoppgang igjen etter den vi hadde også i begynnelsen av mai. Så i Norge så er nok makroøkonomien ser litt sterkere ut enn det gjør veldig mange andre steder i verden. På selskapssiden så har det jo skjedd mye spennende. Vi kan jo blant annet nevne Evry og XXL, hver med litt forskjellige fortegn. Du nevner Evry. Der er det jo en fusjon med Tieto på gang. Det er jo et tema som har vært, det har vært snakket om i 15-20 år egentlig. To veldig komplementære selskaper som vil lage en ledende nordisk IT-serviceselskap. Så den gikk vel ca. 15% på den annonseringen, men vi tror at der er det store synergier og et veldig spennende potensiale for å lage et ordentlig ledende nordisk skråstrekk europeisk IT-serviceselskap. Og så har det vært XSL er du inne på. Det har jo vært har hatt en litt slitsom vår, men det kom nå en melding om at Altor kjøper seg opp med over 10% i første omgang og kan bli 12-13%. Og kursen gikk veldig, veldig mye på det. De har jo gjort lignende ting tidligere, Altor P-selskapet, som da har vært inne i selskaper som Eltech og andre med i litt samme situasjon. Videre var det i fjor 1, så gikk kursen vel rundt 10% også, etter at en investor kjøpte en blokk på 3% etter en bookbuilding. Og Yara har gått solid i juni. Det var nok litt på bedrede markedet for selskapet, men også drevet av forventninger til kapitalmarkedsdagen som kom nå mot slutten av måneden. Og der ble det annonsert kraftig de bedrede targets på forbedringsprogrammet. Snakket om noen mente det var så mye som 70% forbedrede targets, og de annonserte også en utskilling av industridivisjonen sin. En IPO 2020 snakkes det om. Så det har virkelig skjedd ganske mye spennende i porteføljen i måneden som var. Nordmenn flest er jo nå på vei inn i sommerferie. Hvordan har dere posisjonert porteføljen for ukene og måneden som kommer? Vi posisjonerer ikke porteføljen veldig aktivt. Vi prøver å ha en portefølje som til enhver tid er godt rustet for både gode markeder og dårlige markeder. Du kan si det reflekteres litt i en portefølje som er lavere priset enn markedet nå, både på prisbok og PE. Vi tror at den er relativt robust og kan tåle også ruskevær som kommer med jevne mellomrom i markedet.